20 år har gått siden episoden med Ingar og trollet, hvor Ingar overlister trollet med sine superintelligente evner. Nå har han blitt med i et reality-program som heter Alt for mange grader nord. Som ikke han ligger nord, det ligger mer sør. Det ikke snø her engang, og der motorveien. Uansett. Vi får nå se der vi starter reality-programmen. Følg med. Hallo, trolle! Har gått meg bort! Hvor ligger nord hen? Den veien! Ok! Fy faen, fuller! Jeg lukter! Magnus! Nei, Ingar! Så kjøp noe jordbærsyltetøy. Nei, jævla telefonselger. Nei. Nei. Han stikker av. Nei. Nei, jeg har nok jordbærsyltetøy hjemme. Jeg har ikke lyst til å kjøpe. Nei. Nei, jeg har ikke lyst til. Nei. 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 Ha det der. Kjøp nå jordbærsyltetøy 3000. Det rumpehullet kaldt. Ikke nå lenger. Nå kan du bare bruke denne. Den her. Vent deg litt. Unnskyld meg, sør. Nei, vent deg sånn. Hvem er du? Ser du det, Vik? Er rumpehullet kaldt nå? Egentlig ikke. Varmt. Ja. Akkurat. Så kjøp. Rumpe varmer 3000. It's hard, it's slimy, and it's still hard. Ingar!